Det hände något med han där i Cadiz. Nu ser han inte längre fram och upp, men inöver. Förr så snackade han och jag om allt. Nu snackar han bara om Kvitekrist och Karla Magnus. Det är kun en uka igen till premiären och prövarna är i full gang. Efter ett års opphåll är Mostraspelet i slik en natt tillbaka. Ja, alltså jag har ju varit här så pass många gånger att jag, före jag reser hit nu så gruer jag mig för det är ett stort ansvar. Det är många människor. Samtidigt så gläder jag mig självklart. Jag har varit här ofta och har fått mycket goda vänner här. Och det är en glöd och en arbetsinsats här som många teater kunde missunna detta ställe. Hur mycket arbete och hur mycket justeringar du har skrivit stycket, du har regisserat det för, men allikevel så må det knas som en god dag allikevel. Ja, självklart. Alltså teaterns största fiende är ju vanan. Så visst man bara gentar så blir det aldrig fint. Det måste vara sant och på nytt. Och nu är det många nya kort i år. Det är många nya skådespelare. Det gör att jag också måste vara modig nog att liksom se den personen. Ikke bare rollen jeg skrev en gang, men virkelig se den personens muligheter og prøve å få det friskt og nytt, og det her tror jeg virkelig vi i gang med nå, så det tror det kan bli fint. Og historien er jo gjenkjennelig i den forstand at en er i kjernen av på en måte, den norske historien og det som var før det tradisjonelle Mostraspelet, før Olav kom til Norge. Fortell litt om tankene bak. Ja, altså, da jeg begynte å skrive dette her, så var jo på en måte oppgaven at det skulle handle rundt Olav Haraldsson, Olav den Hellige. Og når jeg begynte å lese om han, så klart at hvis du skal ta alle de historiske facts vi virkelig beviselig vet om Olav, så er det gjort på en halv A4-format side. Resten er myter og sagn. Og også, selv om han var her, akkurat her, så er jo noe av det fantastiske og mytiske rundt livet hans skjer jo absolutt før han kommer hit. Så jeg har valgt på en måte å fortelle, å begynne stykket med Olavs død, og så gå tilbake og så se livet hans og frem til han kommer hit, på en måte, og frem mot Stiklestad. Da. Og da er det jo klart at jeg bygger mye på myter, legender, på sagn, fordi at det ligger så mye fint stoff der. Og vi snakker jo her om den mest kjente nordmann gjennom alle tider. Altså, glem Solskjær, Olav den Hellige er den som folk flest vet om i hele verden. Og vi snakker om en mann som kanskje var Norges historiens største morder, og som for oss er Olav den Hellige. Så er det jo hele tiden det religiøse spørsmålet han fremstiller seg ofte som den sleipe, grusomme mannen som velger kristendommen fordi han er sleip og grusom fortsatt. Det er bare et våpen i måten og en smart trekk i måten å bli konge på. Mens jeg har valgt å se han da som å ta omvendelsen hans på alvor. Det å komme her og spille i Amfia, det er helt fantastisk, og det tror jeg det er for oss som står på scenen, og så tror jeg det er fantastisk for de som sitter og ser på. Og jeg har jo gjort mye teater før, men mest i de siste årene så har jeg gjort mye film og TV, og da er det ganske smått i format, måten man jobber på. Så det å komme ut her og få liksom den der opplevelsen at her er det 1000 mennesker, og man har den gigantiske fjellveggen bak seg, og det er avstand til kollegene sine, og det er en egen og helt utrolig kul utfordring. En av de som har sterke følelser for Mostraspelet er Sigurd Sele. Bømlingen har stått på scenen i Mostor i en årrekke, men aldri i en rolle han selv har inspirert. Nei, det er jo veldig stas å få komme hjem igjen og få stå i Mostraamfi, der jeg har sted hele livet. Og selvfølgelig være med i slik en natt som å spille rollo Sigurd, som heter Sigurd fordi at jeg heter Sigurd, fordi Svein skrev den med meg i tankene. Så det er jo fantastisk stas for en skuespiller å få rollen skrevet til seg av selveste Svein Tindberg. Det er ikke alle for rundt. Så jeg er veldig glad for at jeg endelig har tid og at det passer i kalenderen at jeg kunne gjøre det.
å komme inn her med et nytt manus og nye ting og nye karakterer, ikke karakterer som jeg har vokst opp med og sitt blitt spilt av forskjellige skuespillere, å komme inn her og gjøre Sigurd på en måte for første gang med et nytt manus og et nytt spill, det er utrolig, utrolig fint. Og så er det jo også et utrolig flott manus som forteller historien til Olav den Hellige på en veldig, veldig fin måte. Tar i bruk Amfie, tar i bruk skuespillerne her, de lokale, alt fra unge til gamle, som får skinne og får lov til å syne like sterkt som profesjonelle og sånne ting. I gamle spillet så var det jo veldig sånn, de karakterene som sto i manus, det var det handlet om, og resten var litt mer som full masse, mens Svein har vært veldig smart når han har skrevet dette manuset, og det er en veldig styrke for Bømlo Teater og Mostra-spillet, at det var nettopp Svein som skrev det, som kjente plassen og kjenner folket såpass godt som han gjør det. Så det er utrolig fint.